Hallo, godtfolk. Da er vi klar for boklansering. Det er skolen i skolen gjennom 150 år. Og det er altså utgitt for lignelse med at ungdomsskolen i Børsa er 50 år. Vi er så heldige å ha forfatteren her. En ungdom, erfaren ungdom. Sprek, men begynner å bli godt vokse. Så en liten endring i programmet. Her står det nemlig at det var en Svein Ola Syrstad som skulle snakke med Arnold Bakken, men vi fant ut at fint også var et ønger. Så nå er altså lillebror Øystein som foretar praten med Arnold. Vær så god. Takk for det. Hører dere meg at de er helt natt i teltet? Først vil jeg ønske dere til løkk med dagen og til løkk med godværet. Selv om værguden ikke er på vår side, så håper jeg at dette skal bli et trivelig bokbad. For det er bokbad dette skal være. Og ved siden av meg, så, som sagt, som en Svein sa, så sitter en kar som er i sin andre ungdom, Ann Arnold, som sagt er 96 år, og har nå gitt ut denne boka. Og Kristin på Husaby, det er jo alltid preget av litteratur. Og som en Jon sa tidligere i dag, så er det jo faktisk to boklanseringer i løpet av dagen i dag. Det boka her er da egentlig et bestillingsverk fra Skaun kommune i samarbeid med historielaget. Og de er engasjert av en erfaren forfatter, han Arnold Bakken, som har mange bøker på samvittigheten. Og jeg har lyst, Arnold, til å starte opp litt personlig. Fordi at jeg og du har en felles opplevelse den 25. august i 1969. Da gikk du inn døren på ungdomsskolen som rektor, og jeg som en liten skarve 7.-klassing. Hva kommer du her fra den dagen? Nei, jeg kommer jo til at det var jo en stor dag, for det var jo noe som vi hadde sett frem til i lange tider. Da Skaun kommune ble født i 1965, så var jo en av de store oppgaver. Det var jo å gå over ifra 7 år og til 9 år skole. Og da hadde jo lykkes da den 25. august i 1969. Ja. Så det var en utmerket stor dag. Men du, hvorfor var det viktig å få bygd én ungdomsskole, og for eksempel ikke to ungdomsskoler, når man gikk over til 9-årig skole? Det var for lite elever til at du kunne få til en skikkelig deling hvis det skulle være to ungdomsskoler på den tiden. For det var jo ikke mer enn 200 elever totalt ifra nye Skaun kommune. Ja, akkurat. Men som mange kanskje er klar over, så skapte jo denne plasseringen til skolen en god del strid internt i den nye kommunen. Og det fikk jo faktisk dramatiske konsekvenser, for til slutt så var det jo da departementet som skar gjennom og bestemte at ungdomsskolen skulle legge inn i Børsa. Og det ga jo litt dramatiske konsekvenser for dem som satt i skolestyret. Ja, det var en stor strid, dette der. For det var jo spesielt en mann som var så hard på det her at ungdomsskolen måtte komme til Buvika og ikke til Børsa. Så det var mange en hard dyst, og resultatet, det var jo nevnt som hadde arbeidet med det her for å få til ungdomsskole med 3 representanter fra hver av de gamle kommunene. Ja. 3 fra Buvika, 3 fra Børsa og 3 fra Skaun. Og det var jo enighet om alt sammen ved utbyggingen, så ned som akkurat plasseringen. Der var det 6 i nemnda som gikk inn for Børsa, og det var 3 som gikk inn for Buvika.
Så det var preget av den gamle grendastriden. Det, og det var jo lederen da i skolestyret, Johan Dyndal, som kjempet for Buvika, og han trakk seg jo som leder av skolestyret. Hvem var det som ble leder da, du? Nei, du, altså når avgjøret kom fra departementet om at skolen skulle komme i børsa, så fann jo han ut det at han kunne ikke lenger sett som formann i Skøyens skolestyre. Det var ikke, og når formannen trekket seg, så var det en helt naturlig ting at det var nestformann som måtte tre inn da. Hvem var det da? Det var en Arnold Bakken. Ja, var det han, og det står det da om i boka. Men så ble jo da ungdomsskolen bygd, og til den nette sum av 3 millioner kroner. Ja. I dag så har du knapt nok, jeg tipper at du får bare et hert klasserom på den nye ungdomsskolen for det beløpet i dag. Ja. Ja. Men spørsmålet er, hva har ungdomsskolen betydd i de 50 årene som vi har hatt den? Jeg tenker på i forhold til hele kommunen og befolkningen. Hva har han betydd? Ja, som rektor på ungdomsskolen så opplevde jeg at det var aldri elevene som det var noe stor vanske med elevene som kom fra Buvika. Men det var en del foreldre som var nok så motvillige på dette her. Og hva ungdomsskolen har betydd da. Hadde vært en samlende kraft i kommunen etter at den stod ferdig? Ja, det tror jeg vi sier. Det er det, ja. Så jeg opplevde aldri noe fra elevernes side at det var noe store vansker det at skolen var lagt i børsa. Men du Arnold, jeg må bare innrømme, det er ikke sikkert du fikk med deg alt du eller da når du satt på rektorkontoret. Jeg var jo elev der, og det skjedde jo en del ting som kanskje ikke tørt dagens lys da også. Ja, det kan gå til at du gjorde forskjellige ting som ikke jeg vet om. Ja, og det tror jeg vi bare, nå er jo de sakene foreldre, det er jo 50 år siden. Så det er ikke aktuelt å snakke så mye mer om det. Men hvordan var det å få lærere på den nye ungdomsskolen i 69? Det gikk svært veit. Det var stor søknad av lærere. Vi hadde jo bruk for nok så mange nye, men det gikk veldig greit, ja. Jeg har lyst til å, i denne boka her da, har jo hovedtema om ungdomsskolen, men du starter jo egentlig boka med å gå 100 år ytterligere tilbake i tid til starten på 1870-tallet, altså 150 år tilbake i tid. Og da har jeg lest meg til i boka, Arnold, at det i børsa skulle startes noe som heter for en allmueskole, høyere allmueskole. Ja. Hva var det for noe? Ja, vi fikk jo formannskapsloven da i 1837, og de loven, de setter jo større og større krav til folket, til allmuen i kommunen. Og de styrende makten oppdaget vel ganske fort at den nye generasjonen hadde ikke den kompetanse som man burde ha for å ha selvstyret i en kommune. Så derfor så prøvde vi å sette i gang forskjellige ting, og det var jo interessant det der at de i 1867 ville starte en høyere allmueskole. Men saken er jo bare den at interessen iblant de styrende var større enn den var blant allmuen. Ja. Så den gikk jo bare ett år, så var det for lite elever. Men det var jo til og med bygd skolehus, Einumflaten skole. Du må forklare hvor Einumflaten er for alle som ikke er lokalkjent. Ja, det er
på veien oppover mot Meistad. I det krysset som vi kommer til, en vei tar opp til Meistad, og den andre er jo den gamle veien som går oppover og kommer til oppå Ekleiva. Så det er opp med, gamle fotballbanen i Børsa på Einmoen? Jo, ja, det er ikke langt derifra. Nei, akkurat. Ja. Men så kom det jo, har jeg lest meg til også i boka, at amtsskolen ble etablert i Børsa. Og amtsskolen, amt, det var jo det gamle fylkes Søndre Trondheims amt. Ja. Hvorfor ble Børsa valgt som skolested for amtsskolen? Ja, det var i 1876, bare 9 år etterpå, så bestemte jo Søndre Trondheims amt for at de ville opprette en amtsskole. Og da var det 2 kommuner, det var Ørlandet og det var Børsa, som tilbud seg og ville skaffe rom for det. Det var Børsa som seiret, kanskje for det at der sto jo aldri til skolehuset ledig, ja. Så den kom dit. I boka di så har jeg jo sett masse bilder, og jeg tror faktisk også han Martin Tranmær, tror jeg faktisk gikk på den amtsskolen. Han ble jo en ikke helt ukjent politisk kraft i Norge senere. Ja da, han gikk der, det var neste kurs, gikk i 1896-97, og da var han Martin Tranmær elev der, og så han som ble pionermisjonær i Sandalistan ifra Geitastranda, Ofstad, ja. Han gikk jo også der, ja. Så at denne amtsskolen, den var jo på 1 år, men det betyr nok også mye for å gi en videre utdanning til folket. Og så hadde du den tredje skolearten som en del av dere som sett her nå sikkert også har gått, og det var jo framhaldsskolen, og jeg så jo det at kommunene, både Buvika, Børsa og Skaun, utover 1890-tallet bestemt at det skulle være framhaldsskole, og som navnet sier, var det en videregående skole i forhold til den 7-årige grunnskolen det da? Ja, den heter jo fortsettelsesskole i den tiden der da. Ja. Det var jo senere at vi fikk dette med navnet framhaldsskolen, så det var et tillegg til skoleloven, og det sto opp til hver enkelt kommune og få til en sånn fortsettelseskole. Og det kunne jo være så høyst forskjellig, både i lengde og i innhold og i utstyr. Så det var ikke noen nasjonal standard for framhaldsskolen den gangen? Nei. Det var ikke. Det var litt før den kom frem til 1945. Det er da vi får for lov om framhaldsskole i Norge. Ja, men så vet jeg at hvis det er noen buvikinger, så kan jeg fortelle dere at i Buvika så var det faktisk også en realskole en kort periode. Ja. Og hva slags tanke var det bak den? Ja, det var et kurs til realskole i Buvika. Jeg er nok redd for det at de startet den realskolen fordi at det var enkelte krav til en framhaldsskole, blant annet dette her, at hvis det var over en viss lengde, så måtte være en del praktisk opplæring, og det var ikke så helt enkelt å få til. Men startet de med en realskole, så unngikk de det der. Men det ble bare et eneste skyld. Ja. Så skolehistorien oppe i Skaun, den har haft både suksesser og det motsatte, både med den høyere amtsskolen og realskolen, da med andre ord, det har ikke bare gått oppover. Nei, ja. Du,
fremhandsskolen, jeg las også i boka di at det var noe som heter den praktiske fremhandsskolen. Ja. Det som på folkemål hette snekkarskole. Ja. Og jeg skjønner jo hva de holdt på med når de gikk på snekkarskolen, men hva slags utdanning var det? Var det en del av det offentlige systemet, eller var det mer i privat regi? Det var noe mer i privat regi, ja. Og for det var jo også så forskjellig i de forskjellige kommunene rundt. Men fremhandsskolen, den ble jo veldig bra, fordi at allerede 1920 så gikk Skøyen og Børsa sammen om å arrangere fremhandsskole, og dermed så ble det nok elevgrunnlag. Ja. Det var langt vær i Buvika å få til det, så det var mange ganger de prøvde å få til fremhandsskole. Men det ble for lite elever, og det kunne jo også bety sett det at for ungdommen så gikk det an å få en enkel jobb i Mørna sommetider, og dermed så tjente de den kronen. Ja. Du har jo selv hatt 40 års fartstid i skoleverket fra du kom til Skaun i 1950 og ble pensjonist i 89, hvis jeg leser opp rett. Ja. I løpet av de 150 årene som du beskriver i denne boka, har du noen episoder, noen hendelser som på en måte er litt kuriosium og som du vil dele med oss som sitter her i regnværet i dag? Ja, ja da. Som lærer på fremhaldsskolen, fra 1920 så kom det en som heter Sverre By. Også en kjent forfatter. Ja, også en kjent forfatter. Ja. Han skrev jo 20 forskjellige barnebøker, han Sverre By. Han skrev jo om Raumæra, og Raumæra er din, blant annet. Han skrev om Turid og de andre. Men var han lærer? Han var lærer i Skøyen? Han var lærer i Skøyen. Han var her i 3 år. Og så etter han, han tog et år på lærerhøyskolen da. Det var ikke så vanlig det, at de søkte om et års permisjon og tog et år på lærerhøyskolen i Trondheim. Og det gjorde han Sverre By. Og da kom det en Ingvald Kjøsnes fra Selbu som tog over her. Og etter at han hadde vært i fremhandsskolen en 10 års tid, så søkte han skolepost på Vigja i folkeskolen på Vigja. Han ville gjerne dit, men tilsettingsutvalget på Vigja, de ville ikke tilråd. Kjøsnes, for det han var så dyktig iblant ungdommen at han mente at han burde halsen der, men resultatet, han var for flink, var det de sa? Han var for flink, ja. Det var han. Det var også en rar måte å få avslag på, at han var for flink. Ja. Ja. Men resultatet, det ble jo det at han ble tilsatt iblant 108 søkere. Ja. Ja. Og var der i mange år. Og en annen ting, mens han var på Vigja, det var at det skulle vaskes der ute på. Og for å vaske, så er det best å ha varmvatten. Og så var det om å gjøre hvordan han skulle få til varmvatten for å kunne vaske gulvet. Og da forhandlet han med E-verket og fikk et tilbud på 40 kroner og 20 øre i året. Men det tøkte han var for dyrt, så han forhandlet med E-verket. Men det lykkes ikke å få noe nytt resultat, og resultatet ble at han Kjøsnes skulle stå for å varme vannet
for 25 kroner året. Ok, han måtte varme vattnet på vedkomfyren han da, ja. Når han ikke kunne bruke strøm. Ja. Ja. Nei, det var ikke akkurat store penger. Ja. Du, Arnold, jeg har lyst til å snakke litt om hvordan du har klart å skaffe til veien i boka, for den inneholder over 200 sider, det mye bilder og det mye tekst. Hva som grunnkildene din når du har laget denne boka? Hvordan har du samlet inn stoffet? Ja, det nok så mye på statsarkivet i Trondheim, i gamle protokoller. Det er jo der jeg har funnet en hel del av det stoffet her. Mm. Inn det store, for det er jo masse bilder her, og jeg må jo bare advare dere, det er til og med bilder til meg når jeg gikk i første klassen, og tannløs, og mor min var veldig lite fornøyd med det bildet, for at hun har pyntet på meg, og har fått med meg kvitskjort, men så var det litt kaldt den dagen, så har jeg skjerf på, og det har ikke haft på meg når jeg har vært fotografert, og det gnæger jo grunn enda. Så det ser du det, men det var veldig mye fine bilder. Hvordan hadde du klart å skaffe bilder til boka, Arnold? Nei, det er jo på forskjellige måter. Jeg må få lov til å si at han Per Åge Østenstad, han har vært med til veldig god hjelp. Han står nå der og hører på skrytet. Ja, men det er ikke noe skryt. Er det sant, ja? Det er fakta sant. Han har vært til å skaffe frem en hel del bilder som ikke jeg tenkte på å få tak i. Så det bør jeg få tak for. Ja, da kan vi nå gi en Per Åge, han står nå her, så du kan jo få en liten applaus for innsatsen din, jo, Per Åge. Så tenker jeg på en ting, Arnold. Du er jo selv faktisk en viktig del til den historien som du beskriver. Som jeg sa i sted, så har du vært leder. Du har hatt fremtredende jobber i skoleverket i Skaun i 40 år. Hvordan er det å skrive om perioder der du selv er en av hovedpersonene? Ja. Har det vært vanskelig å ha haft en objektiv rolle? Jo, det er ikke så helt enkelt det. Så jeg har jo spekulert mange ganger. Og der er, skal jeg sette navnet mitt ned på, eller skal jeg ikke gjøre det? Jo, men du kan jo ikke selv skrive deg ut av historien, for du har jo vært både rektor på Børsa-skolen, og du har vært rektor på ungdomsskolen, og hatt også viktige verv i skolen i fylket også. Hva tenker du, hva er verdien med å gi ut en sånn bok? Det er jo litt av det. Det er ikke utviklingen bare i skolen, men det er utviklingen i samfunnet på den samme tid som vi greier å få tak i når vi leser med interesse. Mm. Nå ser vi at den nye ungdomsskolen er i ferd med å ta form. Den skal vel bli innviet i oktober i år. Hvilken følelse har du for at den gamle skolen og med det T-bøgget som kom i 2005 nå skal jevnes med jorda? Er det litt vemodig? Ja, det er vemodig. Da fremmarskolen held jo til i mange år oppå den gamle innomflaten. Vi måtte bruke den, for vi hadde ikke annet lokale. Den dagen vi trekte oss tilbake derifra og kom ned på det som var Børsa-skolen, eller Moan-skolen, som det heter til å begynne med. Det var en veldig stor dag for meg og for elever. Hvor mange bøker har det blitt nå i løpet av de årene du har skrevet, Arnold? Mm. Nei, det var den 5-6. 5-6 bøker? Ja. Hvor mange kommer det etter her da? Ingen. Kommer det ingen flere? Det er den siste. Det er den siste. Ja. Da tror jeg at jeg har lyst til å be ordføreren om å komme opp, fordi at det er hver dag vi har en forfatter på 96 år som gir ut bok. Og som sagt, dette er jo et prosjekt i samarbeid mellom kommunen som bestiller og historielaget. Og da tror jeg, Arnold, at ordføreren gjerne vil gi deg et synlig bevis og takknemlighet for den jobben du har gjort. For som en Arnold sier,
Historien her handler primært om skolen, men det er egentlig en historiebok om Skaun kommune de 150 årene. Ja, da har vi hatt boklanseringen. Skolehistoria og Skaun ungdomsskole 50 år. Han Arnold har redegjort for det som har skjedd. Han var litt beskjeden da han sa at han har vært i forskjellige arkiv og hentet materiale. Det største arkivet er nok computeren Hauas Arnold. Det her, ja. Det er ikke noe tvil om. Han har mye av det her i Haua. Han kunne det her før han begynte å skrive og har skrevet mye når vi startet dette arbeidet. Det var jo en kommitté her som var med. Det var historielaget. Steffen Olsøyen var med. Hege Røttereng, skoleansvarlig i Skaun. Erlend Moen, rektoren på ungdomsskolen. Og Edvin Langmo, tidligere enhetsleder på kultur. Og Jon P. Husby. Jeg tror jeg kommer jo an nå. Men så ble det sånn at han Arnold, han skrev ferdig det som var hans bestilling på en måte. Og så var det akkurat nå-situasjonen på ungdomsskolen og sist hendelsen der. Det hentet vi inn en kallet medforfatter, han Per Åge Essenstad. Det var ikke bare bildet han bidro med, han bidro også en del med tekst, sånn at vi fikk en komplett historie på Skaun ungdomsskole og skolehistorie. Så Per Åge, du må komme frem som skjer deg. Du er litt beskjeden, vet du. Det, han også er nok en mann som har mye av det her i hauet, altså oppe i computeren. Han kan mye. Og det har vi nydet godt av nå, også fått inn i boka, som vi kan være stolt av, Skaun kommune. Og med her Ola da, så vil jeg takke de her to forfatterne. De har arbeidet noe fenomenalt for å få til det her. Det har ikke vært det, har vi ikke hatt en Arnold da i første omgang. Og hele veien da, og så kom en Per Åge. Og da kunne vi sette det her i trøkken, og i dag forelegge boka som det vil se her. Akkurat nå da, Skaun ungdomsskole 50 år, skolen i Skaun. Og så vil jo bli å få kjøpt da, i historielaget sitt bod her nå, etterpå. Og utover hele Kristinhelga. Og jeg skal ikke forundre meg nå om en Arnold kan bidra med signering, og da vil det vel bli inn i skolen til venstre her nå. Sånn at en som vil ha en signert bok, den går inn der og får signering til Arnold. Men her, Ola, så vil jeg takke dem, og så skal Elin Berge hjelpe meg og så dele ut blomster på vegne til Skaun kommune. Så vær så god, Arnold. Takk for det. Takk for det. Det er vel fortjent. Og likansen, Per Åge Essenstad, blomster fra Skaun kommune for det fenomenale arbeidet jeg har gjort. Da gir vi dem en kjempeapplaus til slutt. Tusen takk, og så håper vi at så mange som mulig finner nyttig å skaffe seg denne boka. Tusen takk, begge to.